we're all here tonight, all you wonderful people from all around the world. And the reason we're all friends is because we all love Philip and his music. Ja, god morgen. I dag det 3. januar 2008. Ja, der skal jeg stå opp. Men jeg har stoppet på alt. Sånn. Til Dublin står det på kalenderen på telefonen min. Sånn er det på Myrvold, 1. januar 2006. Klokka er nå 12:30. Og Gro kommer og henter meg, skal kjøre meg til Gjøvik om noen få minutter. Hei Thomas, da får du ha det bra så lenge da. Ja. Er det noe du vil jeg skal gjøre i Dublin der? Kjøpe to togbøker og en bilde med togfrimerker. Ja, den er grei. Og god tur, og godt nyttår. Jo, takk for like måte. Jeg sitter i bil og kjører mot Gardermoen 2. januar 2011. Og jeg skal til Dublin natt. Det er klart. Når det blir januar så må den dit. Klokka er 3:30 om morgenen, og jeg passerte akkurat bommen på Røyfoss. Så da er jeg på vei, atter en gang. God tur får jeg si da!
welcome to Dublin. Please remain seated, keep your seatbelt fastened, and the aisle free from all hand luggage until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Please make sure to remember your personal belongings. Ja, jeg står nå I Fairview Park, like ved Bed & Breakfasten, og nå på tur ned mot byen for å finne det første vannhullet. En Guinness selvfølgelig en utmerket start på dagen. Det småkjølig. Det nok vært nesten frost I natt. Men det meldt bra vær utover dagen. Så da får vi se. Det Tom I Dublin. Hey!
I thought I'd come down tonight and meet you all and tell you all how grateful I am that you love Philip and that you love his music and everything. So here I am, and I want to tell you all, I would like you all to give a big, big, big shout for Smiley, because he also has had a terrible year with his health. And if we lose Smiley, then I don't know what the hell we're going to do. Thank you. I get all the credit for directors. There's a funny odd musicians on the stage tonight, and it's about 20 or 30 crew. So when they say that it's over, remember that it's not. Be alright on your own. You need your friends a lot. Into the devil's canyon, you can lead a man astray. And you can do nothing with a taste that you didn't do today. I'd left behind the years, the tears, the memories, and you in Dublin.